Hei, Dag fra Team Kolibri. Nå har vi tatt turen til en av de kuleste innsjøene jeg vet om. Vi har reist til Øyeren og Delta fra Glomma og Nittelva. I dag har jeg med meg Yngve. Si hei, Yngve. Morgen. Hva har du fått på nå, Yngve? Jeg vet ikke. Det kan være edde. Hva slags stang er det du har? Det er en rock sweeper. Oi. Vi har hatt 3 dager med skikkelig, skikkelig regnvær. Elvene drar med seg mye partikler og grums som gjør at det blir tidligvis ganske dårlig sikt i Øyeren. Hvor har du lyst til å begynne i dag, Yngve? Nei, jeg tenker starte på knekket og eventuelt elveose ved Prestoa. Ja. Vi begynner der, og så får vi se om vi finner noen fisk på loddet, sånn at vi har noe å jobbe videre med. Øyeren er kilen. Det kan like gjerne bli kjempebra som kjempedårlig. Så vi gir et forsøk, og så ser vi hvor vi ender den. Heng med! Der har vi gjedde. Skikkelig fin fart. God kondisjon. Ja. Det er ikke så varmt i vannet. Så det er fin fart i dem. Skikkelig gøy. Hva var han tok på? Fisken tok på mye McPray. Nytt bait fra Abu Garcia. Hotpike. Litt oransje. Fin tail. Går fint i vannet. En litt tung skalle i dag, fordi det er litt strøm i vannet. Nå skal jeg veie og måle lengden, og så skal vi legge den inn i Kolibri Predator Cup. Bildet tatt. Takk for nå. Dette er Berkeley Pulse Spintail. Det er et nytt spinbait som har kommet nå i 2020. Mange har fisket mye med de tradisjonelle spinnerne. Denne slekter jo på dem. Har 2 spinnerblader. Litt mer spennende utforming enn de gamle spinnerne har. Jeg har fisket mye med denne i 9 gram til ørretfiske og hatt god suksess med det. Nå har jeg fått dem i 14 gram. Synker og kaster godt. Synker fort. Og skal bruke dem nå for å se om jeg klarer å lure en abbor eller en kanskje en gjedde på dette her. Trikset er å holde seg fast i droppet. De tar gjerne beitet når det faller fritt gjennom vannet. Innfisking, enten stødig, sakte innsveiving. Da går jo bladene frem og tilbake og blaffrer. Eller trykkvis innsveiving, eller jigging. Jigging har også gitt bra resultater. Da var det i hvert fall mer lin. Da var det i hvert fall mer lin. Jeg har den på film. Det er faen meg en asp.
utrolig stilig. Da gikk det på en asp på Berkeley Spintail. Fantastisk moro. Dette er kanskje kuleste fisken i Øyeren. Aspen er en skikkelig fighter. Tar knallhardt og er ordentlig frisk når du kjører den. Ikke den største, men du verden, så utrolig kult. Den gikk av seg selv, enget. Borte hvertene. Har du fått på noe, Ingeve? Jeg vet ikke. Det kan være edde. Hva slags stang er det du har? Det er en rocksweeper. Er det 15-40 gram, og så oppfører den seg sånn? Nei, det er en 2-15 gram. Ja, da sier det litt mer. Med en Berkeley spintail i andre enden. Det kan være en gjørs. Det hadde vært gøy om det var en gjørs, eller kanskje en asp. Det kan være en asp også. Eller det kan være en pikegjørs. Ja, det er en kjempestor gjedde med abbor. Er det tenner da? Nei, jeg kjenner ikke noe. Skal det hoves? Det skal hoves, ja. Nei, det var faen meg kjempegjedde. Den er fin, Angel. Det var ny pers der på gjedde på spinnfiske. Dagens andre asp på Berkeley Pulse Spintail. Skikkelig artig. Nå snakker vi fisk, Ingeve. Nå er det første gang jeg har en asp på kroken. Da er det PB, da. Ja. Det er det. Dritkult. Skal du ta den hit, så holder vi den her. Ja. Den er pen nå, vet du. Det er klart at du kjører jo med sånn der dorull og ballong. 2-15 er det du kjører. Ja, såpass skal det egentlig være. Skimmer med den ene, håver med den andre. Der har vi en. Det er kul da. Vi ser, og du var 53! PB på asp, 53 centimeter. Ja. Gratulerer, Ingeve. Takk. Skikkelig, skikkelig moro. Ja, det går. Vi tar en kikk på ekolodskjermen, og så ser vi hvorfor vi opplever et såpass godt fiske som det vi gjør. Vi ser ikke mye stor fisk, men vi ser enorme mengder med byttefisk. Nå begynner det å bli ganske sent, og det er jo ikke unormalt at byttefisken stiger opp og går inn på grunnere vann når det blir kvelden. Nå er vi inne på en 8,5 meters dyp der vi ligger nå, og har store dyp på tre sider. Vi ser ikke etter stor fisk på ekoloddet, vi ser altså etter maten som den store fisken spiser. Finner du maten, så finner du også de store fiskene.
Og det er det jeg bruker ekkolodd veldig mye til. Det er selvfølgelig gøy når du klarer å se de store individene på sidescan eller downscan, men klarer du å finne fôret, så finner du ofte også de større fiskene. Ja, Yngve, da kom denne kvelden til en slutt også. Ja, og det ble jo en veldig bra dag. Ja, selv om vi var skeptiske til hvordan dette skulle bli, med tanke på at vi har hatt lavt trykk og dårlig vær, og ja, trodde de var sure, så ble det bra. Ja. 4 arter i båten. Ja. Og vi har fått asp. Ja, og jeg har fått asp for første gang, ja. Så det kan jo ikke betegnes som annet enn suksessfullt. Det har vært knallbra. Vi ser at det vi har lykkes med godt i dag har vært baits med mye farge. Vi har fisket godt med Berkeley Pulse Spin Tail. Ja. Som lager mye lyd. Den flasher mye når den går gjennom vannet. Den trykker mye vann. Så vi har pådratt oss oppmerksomheten til fisken helt, helt tydelig. Ja. Så Øyeren her, det er veldig spesielt. Enten så er det helt av, og du kan reise hjem etter blanketur, eller så er det sånn som det har vært i dag, en tur du kommer til å huske. Ja. Takk for at du ble med oss på tur. Vi ses! Vi ses!